Det er en sykkel, eller det er sykler som er inspirert og trekker DNA fra Speed-serien og fra Scrambler-serien. Så da har vi her har vi Speed 400, og så har vi Scrambler 400X her. Syklerne er laget med samme motor, og det er lignende deler på begge to, men det er også store forskjeller på selve syklene. Vi kan starte med motoren i seg selv. Det er en 398 kubiks motor. Den yter 40 hester og 37,5 newton. Den har en ganske fin kraftkurve som er veldig lineær, så kraften øker og øker jo høyere turtallet blir. Deretter så er momentkurven er ganske flat og fin. Den starter på 30 newton ganske tidlig, og så bygger den seg opp til 37 jo høyere du kommer i moment eller i turtallsområdet. Videre så er det jo en 16 000 kilometers serviceintervall på den, så det er veldig bra. Det er langt bedre enn de fleste andre syklene i samme kategori. Og så stod det helt stille her. Jo, det er også en ride-by-wire som styrer da motoreffekten, da, som gir en litt mer presis gassrespons. Så det er veldig fint. Ellers så ser vi jo litt forskjeller kanskje når vi ser på syklene. Scrambleren har en modellspesifikk ramme for seg selv, mens Speeden har en egen laget til seg den. Da er det litt lengre akselavstand på Scrambleren enn det er på Speeden. Ellers så har begge en støpt aluminiumssvingarm bak. På Scrambleren her så ser vi at styret er litt bredere og litt høyere plassert enn på Speeden. Det gjør at du får en litt mer stabilitet da, på løst underlag, sammen med det 19-toms forhjulet som står på den. Da. Syklet her er jo designet og konstruert av Triumph i England, men de er bygget av Bajaj i India. Så det gjør at de kommer veldig prisgunstig ut i markedet. Scramblerne ligger på 70.895 kroner, mens Speeden ligger på 63.895. Så det er jo ja, billigere enn lettsykler i lavere klasse, da, for å si det sånn. Så det er utrolig kult at de kommer med de prisene. Det er det. Av annet utstyr så har begge syklene ikke spart på sånn veldig mye. Det er mindre enn tigerne vi skal se etterpå. Men det er fortsatt ABS som er toveis. Det er traction control som kan justeres av og på. Du har på Scrambleren her så har du også av og på justering på ABS-en. Så der er det mye du kan leke deg frem til med på grus og så videre. Vi har også et litt annet display enn det som er på resten av seriene. Det er en enkel analog klokke på ene siden, og så har vi et digitalt display på høyre siden. Og så har de også dyttet inn en USB-C-uttak på siden her, som gjemmes fint bak. Vi ser jo her at de har også satt på litt på foran på lykta. De har satt på handguards, pute her. De har gjort fothvilerne spesifikke for Scrambleren for å tilpasses det litt mer offroad-segmentet. Mens på Speeden så er det mer fokusert mot landevei og litt mer aggressiv kjøring, hvis jeg kan kalle det det da.